Velkommen til en ny video her på INF. I dag skal vi gjøre noe som er ganske populært. Gjett prisen på finanser! Før video! Før vi begynner denne videoen, så må dere huske å like og abonnere på vår kanal. Det er helt gratis. Og trykk på bjella sånn at dere blir medlem. Det er helt gratis. Og gjør det der nede, please! Og det er så bra at vi har fått 25 abonnenter. Tusen takk til alle dere. Det blir video i morgen. Og det er en spesiell video, så check it out i morgen. Okay. Så nå har jeg fiffen av en pris. Nå må jeg lukke øynene mine. Så det er da denne. Ja. Ok, nå kan du åpne og se. Den dukka der, ja. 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 Jeg vet hva jeg skal svare med en gang, ja. Ok, hva da? 1300 kroner. Ok. Først. Det er dessverre 200. En skivebom. Den ser så gammel ut. Dukker fra perfekt hånd. Ok, nå er det din tur. Yes. Ok, jeg har funnet dette. Det er et maleri. Nå kan du åpne øynene dine. Det ser sånn ut. Bildet av en rype, jakt, jeger, hytte, knust, okay, olje, okay. Og lærret. På lærret. 1500. 1500. 2900 for det maleriet. 2900 kr. Ja. Det er ikke verdt det på en måte. Noen finner noen som vil bare ha for å få money, liksom. Money, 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 cash. Elfie sin tur. Ok. Ok, nå kan du åpne øynene og se. Hva er det der? Det er flaskevarmer til baby. Ja, en flaskevarmer til baby. Jeg tipper kanskje 120. 120. Er du sikker? Ja. 100? Du var sykt. Jeg var 20 kroner unna. Det irriterer meg litt. Fordi okay, jeg ønsker å få riktig. Da har jeg funnet dette her. Ja. Trompet. 300, 400, 500 kroner. 500 kroner? Ja. 29.157. Tuller du med meg? Det er så du var masse. Hun var ikke i nærheten en gang. Men det er alt for masse til en trompet. Ok, siste gang til deg. Vær så god. Ok. Nå kan dere se. Og så kan dere også se hva det er. Ok, nå kan Fritz se. Hva er det? Det er en nylig ubrukt ekte skinnjakke. Ja. Skinnjakke pleier å være ganske dyre. I hvert fall i de fleste butikker. Klesbutikker. Jeg tror at den koster 1250. Åh, jeg var 1000 unna. Det var 250 kostet han. Jeg var 1000 unna. Jeg var literally 1000 unna. Ha det. Like and subscribe. Ha det. Bye.